Vi har kommet til medley-oppgaven. Dere har fått utdelt penn og papir. Bandet har som vanlig satt sammen fem låter. Og I dag så vil jeg at dere skal skrive ned klesplagg. Ja. For temaet det sanger som inneholder klesplagg. Så det kommer en liten intro her som de har laget. De begynner å utbrodere seg nå, så nå litt sånn striptease-musikk på starten. Og så begynner det inni der. Ok? Vær så god. Ja, hvordan gikk det? Ikke så passende. Så der. Skriv hatt da. Ok. Bra. Hva har dere skrevet på første, Karina? Jeg husker det akkurat nå. Se min kjole, var det. Ja, kjole, det helt korrekt. Se min kjole. Anna-Lisa, hva har dere skrevet på nummer to der? Bikini. Det helt korrekt, og det har vel dere også skrevet. Hvilken låt var det, Lars-Andreas? Itsy Bitsy Teeny Weeny Yellow Polka Dot Bikini. Takk. Det grunn til at jeg spurte om du kunne si det, fordi jeg var litt nervøs for å si det feil. Nummer tre, der, Lars-Erik, der det blankt hos dere, så dere har skrevet... Beret har vi skrevet. Ja, låta Raspberry Beret, det ikke? Ja. Trond. Ja, det var jo det. Ja, skjerpings. Det helt riktig. Nummer fire, der har dere også, den har dere også fått med. Fang song. Herregud, den burde jo være. Det var ikke mulig. Og så har dere gått, hva har dere gått for på siste der, Lars-Erik? Si det du. Hatt. Ja, men det var ikke hatt. Ja, på hvilken var det, Trond? Nei, det var vel et benplagg. Støvler. These boots are made for walking. Ja, vi skrev sokker. Ja, sokker, det jo feil, men det betyr at her så det jo 1-2, og her så blir det jo fort vekk 1-2-3. Skal du ha en til, eller? Ja. Ja, ok, ta en til. 4! Og da stillingen 4-4!